Det er en sen septemberdag i 2008. Det er duket for Singapore Grand Prix, og det er en urolig stemning i Renault-teamet. Lagets direktør, Flavio Briatore, er bekymret. Åh, Cristo! Hverken Fernando Alonso eller Nelson Piquet har vunnet ett eneste løp på to år. Og bilfabrikanten er i ferd med å få nok. Ecoute, I have had enough. You start winning, or else we start paying. Lazy diggers! Lagets stjerne Alonso begynner å føle presset. Must win. Løpet er i gang, og det tar ikke mange runder før teamet ser at Alonso sliter. Must win. Direktør Briatore nekter å sitte og se på falliten. Han rotter seg sammen med ingeniør Pat Simmons. Pat, we must act fast as diavolo. Pat gir beskjed om at Alonso skal tanke, så nå gjelder det å sinke konkurrentene. Og i 17. runde får Piquet en noe overraskende beskjed. Hello? This is your boss. Oh, how nice of you to call. Shut up and listen. You have to crash, so that Alonso can come first. Crash? With a Formula 1 car? Isn't that dangerous? No. It is very safe. What if I eat something, like, not very soft? You want to race for us another year, right? Yes. You crash, you drive. Ah, I crash and I drive. Good deal. Piquet gjør som han blir bedt om. Must crash. Og vel så det. Krasjet fører til at en sikkerhetsbil sendes ut på banen, og hele feltet samles. Alle de andre førerne må fylle bensin, men det trenger ikke Alonso, så han suser inn til seier. Must win, fantastico! Team Renault er overlykkelige, og Briatore holder løftet sitt. Men sesongen etter kjører Piquet så dårlig at teamet likevel blir nødt til å sparke han. Ei! Først da sladrer Piquet. They forced me to crash. Very dangerous! Crashgate-skandalen er et faktum, og Briatore og Simmons blir utestengt fra Formel 1-sirkuset på livstid. Merda! Bloody French frogs! Piquet ble frikjent, men ingen Formel 1-lag vil ta i han med ildtang. Så den dag i dag kjører han NASCAR i USA.